noen bunkers i nærheten, vil jeg må si. Får ikke han. Nå gjemmer seg bak. Trykker seg I bilen også, for den underen er ikke en verktøy. Godt. Nå har han tenkt opp. Godt.
Bremsventilen? Ja. Derfor hadde jeg ikke noen bremser heller nå. Jeg hadde da jeg bremset akkurat da du stoppet, men etter det så hadde jeg ikke bremser. Akkurat mellom meg og... Du kom på linje da, med landingen da, for jeg fikk akkurat ikke touchen din da. Å nei. Har den jeg. Skal vi løfte den opp igjen? Fin jobb. Takk. Det var bra tid. Det var bra.